Kom igjen, kom. Ja. Jeg skal bare en bitte liten sånn stopp inn her. Nei, du, vi lovet at vi ikke skulle henge med de russedamene. Vi... Se på henne. Jeg kan ikke love ikke å henge noe med henne der. Da. Se hvor sinnssykt digg hun er. Da. Gi dere hoppe bak, eller? Hei! Hallo, bebas! Jeg er på vei til et innbrudd i en villa. Nei! Men jeg kødder ikke mer. Gå! Åke til bil igjen. Kom inn bil igjen. Hallo? Patrick eller Stian, er dere der? De er nå inne i det huset, og så tar de de folka. Ligg her. Nei, du skal være med. Ligg. Få ned, bare få ned! Få ned! Å ja, ok. Kan du hilse og si til dem at det var en feilmelding når du ser dem? Ja.